Hva er det mest av i ketchup? OK! Den er grei! OK, OK, OK. Vi er alle vant til nå å le både av og med dumme reality-kjendiser som gjør dumme ting. Men nå skal vi få et lite avbrekk fra det. TV 2 har nemlig lansert et program og konseptet, altså tittelen på dette programmet, pirrer min nysgjerrighet. Showet heter Norges dummeste. Og ja, jeg har blitt tipset en del om dette, og kjære til alle som har sagt haha, Isak, dette programmet burde du være med på. Slutt med det! Slutt med det! Uansett, i dag skal jeg se på første episode av Norges dummeste sammen med deg, forhåpentligvis. Se om det er gøy, se om de er dumme, eller se om de er smart. Jeg vet ikke, jeg har ingen erfaring fra før med dette showet, jeg har ikke sett noen ting. Så dette blir en genuin reaksjon. Før vi setter i gang, gjerne abonner på meg, det er gøy. Du kan også finne alle episodene av Norges dummeste, link i beskrivelsen. Ok, da kikker vi på Norges dummeste. I Norges dummeste skal 12 deltakere kjempe om å unngå titlen Norges dummeste. Nemlig. Ja, i denne konkurransen skal deltakerne testes i allmennkunnskap. Det er Nordkapp, og det er sørligste punktet i Norge. At Nordkapp er det sørligste punktet. Ja, dette kommer til å bli et program. Dette kommer til å bli en erfaring. Nei, altså, jeg er jo fortsatt pirra. Det konseptet her kan være morsomt. I hver episode så er det én heldig deltaker som får lov å reise hjem. Gratulerer, du er ute! Hæ? Alle vil hjem. Ok. Tilbake på skolen. Men ok, konseptet at de kjemper om å dra hjem, det er forfriskende. Det er ventet på et program som dette. Vi trenger flere av de. Liksom og Beach kunne gjerne også vært et sånt program. Altså, nå er det på tide at folk skjønner at jeg ikke er dum. Altså, jeg har blitt kalt dum i snart 10 år. Nei, jeg tenker, hvis du har blitt kalt dum i 10 år, det er godt jobb å liksom komme gjennom det. Men litt fallgruve er det jo. Hvis du melder deg på Norges dummeste, og du da på en måte vinner alle de som mobba deg, fikk rett på en måte, det er Jeg er ganske dårlig på å gå på fest. Og det å være med på sånne syke TV-programmer, det er liksom min måte å feste på, da. Ok. Yo, jeg er også litt dårlig på å gå på fest. Er det noen som har et bra TV-program jeg kan være med på, sånn at jeg får litt opplevelsen av å være på fest? I oppgaven Meyers to tau skal deltakerne holde i 2 tau samtidig. Ok. Tauene er plassert med en avstand som gjør det umulig å holde i 1 tau og nå fram til det andre. Å nei. Deltakerne har 5 hjelpemidler. Jeg kan bruke en stol, jeg kan bruke den. Her er politikeren. Når jeg legger ut ting på sosiale medier, okay, så får jeg utelukkende til svar. Dere politikere er jo helt idiot, alle sammen. Ja. Så da tenkte jeg at jeg kanskje kan prøve å motbevise det da, i dette programmet. Ikke sant? Jeg tror hvis du er politiker, hold deg unna, på en måte. Det er mitt råd. For alle de som hater deg fra før av, kommer til å se deg gjøre en tabbe og si sånn, ja, hva var det jeg sa? Kronidiot! Statsbudsjettet suger! Din feil! Men de som liker deg fra før, kommer ikke til å like deg mer fordi du bestod en sånn dum test på TV 2. Altså, det er ikke så mye å hente her. Hei! Oi, oi, oi! Ja, det er jo... Aurora. Hvem skulle trodd? Du var dum allikevel. Alle mobberne i 10 år hadde rett da de kalte deg dumme, Aurora. Hyggelig at du var med på programmet. Smash like. Altså, stakkars dame. Spennende. Oi, oi! GG! Altså, du klarte det! Noen ganger så gjør man ting. Uten å tenke sånn. Nei, ja. Hadde det ikke vært for den uttalelsen på slutten, Caroline, så hadde du, altså du, det hadde vært så mye respekt. Du skulle bare eie det fullstendig. Og så sier hun, det tenkte meg ikke om. Så jeg fikk det til. Dette er vondt å se på. Ikke brekk nakken, please. Oi! Hadde de faktisk en klokke? Var det akkurat buzzer beater? Var det akkurat på tida? I så fall, GG. Men jeg vet sannelig ikke om jeg hadde klart å løse det der. Kanskje. Nå er det altså eksamenstid. Allerede? I oppgaven eksamen skal deltakerne gjennom 1 skriftlig og 1 muntlig prøve. Oi. Hvilket av disse er et pattedyr? Vent. Hvilket av disse er et pattedyr? Jeg føler liksom ikke jeg kan gjøre fryktelig mye narr av dem uten å prøve meg selv. Pingvin legger egg. Den gjør det. Jeg har sett en sånn film som var veldig trist, hvor de vaklet rundt med sånn egg veldig lenge, og så døde unge. Samme det! Det er elgen, eller reinsdyret, eller... Ja, nei, jeg driter meg ut! Ja. Nei, kokepunktet til vann. Koker vann i kjelen, så pleier jeg å ha på 10 grader på komfyren, og da koker den. Hæ?! Det jeg gikk ut ifra og svarte.
Bro, hva slags konfyr har du kjøpt, Mayo? Du har blitt svindla! Hvis konfyren din går til 10 grader, da må du returnere den greia til Elkjøp. Jeg har hørt noen viske 100, men jeg skriver jo 50. Og så kom jeg på at, jo, men 50 grader, det var det siste jeg var på ferie for noen uker siden. Ok. Og jeg kokte ikke bort. Ja, hun fulgte ikke med på skolen, men hun har vært i syden. Og hun fant ut at ved å ikke koke bort i syden, så lærte hun at hei. Åh, guri malla, det her er vondt. Du skal stave ordet akselerere. Det er ikke lett. A-K-S-E-L-L-E-R-E. Ikke sant? Det er dessverre feil. Jeg tilgir henne for den. S-A-T-E-L-I-T-T. Det er dessverre feil. Jeg kunne gått på den smellen selv. Sånn, i forhold til sikkerheten til landet vårt og sånn, så er det satellitt en politiker burde kunne. Hvor ofte tror du de tar sånn livsviktige avgjørelser for liksom hele Norges befolkning? Hvor du kommer ned til hvordan du staver et ord? Som hvis du staver liksom internettfeil i kontrollpanelet på Stortinget, så bare slokne internett. Da har vi ikke internett lenger. Da sletter du hele. Jeg begynner faktisk å gråte. Nei. Nei. Jo. Nei. Oh. Ja, ikke sant? Ja. Trekk pusten dypt inn, Mendele. Yep. Jeg er skikkelig tilbake på skolen. Tror du de så for seg det her? Jeg tror de tenkte, det her er folk som bjuder på seg selv, og det skal være litt sånn gøy program. Lettis, jeg klarer det ikke. Flaut. Men så får hun mentalt breakdown fordi hun har traumer for barn og ungdomsskolen. Og du hører liksom den der kollektive sånn, nei. Når hun begynner å gråte, det var ikke det de hadde sett for seg. En. Ja. I. Ja. S. Ja. Hun får det til! Kom an, Mendela! Jodd. Ikke helt riktig. Nei, ikke helt riktig. Nei, du suger. Skal ikke jeg være mobber? Det skal jeg aldri være. Men jeg hadde oppriktig trodd at grunnen til at de liksom hadde det med, og var sånn, følelser og sånn. Jeg var klar for at hun skulle klare det. Noen gang hun skulle overkomme det og seire over haterne. Og så ble jeg sånn, nei, det var ikke helt riktig. Det var ikke en jodd der med en gang. Det var en G først, ja. R-O-N. Nei. Kom igjen! I vippeprøven må deltakerne vi er usikre på holde et uforberedt foredrag foran resten av klassen. Jeg skal da ha et foredrag om historiske kjendiser vi aldri glemmer. Alle vet jo hvem det her er. Det er nesten så vi kan kalle det The Godfather. Det er nesten det. Det her er jo han selveste Ivar Aasen. Ikke helt. Ja, det er såpass, ja. Den kan det. Her har vi jo Dalai Lama, eller? Ok, er det kødd? Dette skal egentlig ikke være med prestasjon, så jeg tror jeg bare klikker videre. Bra! Den kan jeg like. Hadde jeg vært lærer, han hadde fått plusspoeng. Sorry, det er halvveis nakenbilde av den indiske fyren her. Det skulle ikke være her, vi går videre. Hei. Morten, tilbake. Hæ? Vi må ha et navn. Great Gandhi. Great Gandhi? Great Gandhi, ja. Det er riktig. Og så har vi jo denne personen. Og Teresa. Å, herregud. Dette må jo være hos fra yoghurten. Mamma Greco. Mamma Greco. Ja. Morten var flink. Gratulerer, Morten. Ja! Tok du på skjermen? Etter dagens andre oppgave ser prestasjonsskalaen slik ut. Sveinung er den eneste som holder seg på det grønne nivået. På gult finner vi Morten, Aurora, Mayo, Marte, Caroline, Elin, Jenny og Espen. Mens på rødt finner vi Vendela og Sebastian. Noen gang, det er akkurat som jeg sa. Han politikeren har ingenting å vinne på å være her. For når du ser han, den eneste grønne, ikke sant, så er det sånn, ja, selvfølgelig, kvalm fyr som skal komme hit og være smart. Ingen sa sympati. Men hei, det bra for han er at han kan dra hjem tidlig hvis han vinner. I oppgaven høyt og lavt henger ett medlem i taket, mens resten av laget står på gulvet. Okay. Her vil de få multiple choice spørsmål, hvor en og en deltaker på gulvet går frem for å svare. Ikke sant? De kan ikke samarbeide med hverandre, men de kan samarbeide med deltakeren som henger. Ok. Hvor mange bein har ei flue? Har ikke de fire? Eller er jeg idiot? Så vi blir fort enige om at seks er et godt alternativ. Jeg er dummere enn både Aurora og Sebastian. Please, la det være feil. Eller så driter jeg meg ut. Ok, så vi klipper det ut, ikke sant? Vi tar ikke det med. Er dette slutten for meg? Jeg er så feil med vilje, ok? Jeg vil bare at de på programmet ikke skal føle seg så dårlig, ikke sant? Jeg er egentlig kjempesmart. Mensa-medlem og hele pakka. Hvor mange prosent av atmosfæren består av oksygen? Jeg tenker at det må jo være veldig høyt. Ja. Fordi vi puster jo hele tiden. Det gjør vi. Jeg hadde også gått for 78. Men det er sikkert feil. Ja, det er helt feil. Det er kjempefeil. Det er veldig feil.
Det var kanskje feil svar, men Jenny fikk i hvert fall oppfylt en livslang drøm om å gifte Baris Breivik. Hvilken farge har blekksprut blod? Alternativ C er blått. Høres ut som lure spørsmål. D er rødt. Vet du hva? Jeg fikk en akker på stang i sommer. Altså, jeg var jo fisker i sommer, og da fikk jeg for første gang en akker på stang. Ikke sant? Ja. Åh, det er bra Sveinung skal hjem. Fordi at her, når vi sitter her og ser på og føler oss skikkelig dumme, så er han sånn, ja, vet du hva? Jeg fikk faktisk en ganske imponerende sak på fiskestangen min. Kom da ut herfra! Vi vil ikke høre om hvor smart du er, og hvor flink du er, og hvor fisker blekksprut. Hvem bryr seg om det? Var det blod, og hva farger i så fall? Ok, så du har ikke svaret. Jeg kunne ikke huske at det var noe rødt blod. Han ville bare si og flekse. Fikk du det på stang? Ja, det var helt vilt. Han ville bare flekse. Han hadde ikke svaret engang. Åh, oh, please. Wow. Det er riktig. Det er ikke Sveinung, dere er gjennom! Helt sinnssykt at han har fått en blekksprut på fiskestang. Ikke glaze han opp! På grunn av... Jeg er irritert, men det konseptet til programmet er bra. Fordi det øyeblikket du begynner å bli litt trøtt av dem, og det er nå er jeg lei, så drar de i hvert fall hjem. Du får bare grense for hvor imponert de skal være. Åh, Sveinung har fått akkar på stang! I utslagsrunden skal deltakerne quizzes. Hva er Glomma? Åh nei, jeg innser at jeg må svare på de spørsmålene her. Jeg også. Isbre! Nei, vent! Her hvor... Jeg må innrømme, jeg er litt i tankeboksen her selv, men isbre, det er for... jeg håper hun har rett. Det hadde vært kult. Vet du hva? Glomma, jeg tror det er en elv. Jeg tror det er en elv. Jeg skal først bare innsjø, og så kommer jeg på kanskje jeg skal skrive Norges lengste. Norges lengste innsjø, ja. Det skal jeg innrømme. Jeg måtte tenke litt, for jeg blander dem noen gang. Men altså, så ille står det ikke til oppe i toppen her. Men hei og... Isbre, kom an. Glomma er altså en elv. Dobbelt V. Hvor mange ringer er det i det olympiske symbolet? Det er fem. Den bør... Hæ? Morten er helt rett. Det er fem. Stert. Åh, jeg skrev det jo. Seks? Nei, vent. Bro, skal vi ignorere at hun skrev seks? Altså, det er mye verre. Hadde ikke hun tegnet det? Du har tegnet det, men... Ok. Ja, ok. Jeg ser hva hun har tenkt, men hun har tegnet fire på toppen her, og så to på bunnen. Ja, men den er kreativ. Og så har hun startet på nytt. Nesten kommet i mål, men det ble feil. Ja. Nei, hun har motbevist haterne, Aurora. Hva er det mest av i ketchup? Kert eller sjupp? Jeg pleier veldig sjeldent å tenke utenfor boksen, så tenkte jeg la meg gjøre det nå, da. Nei, det er et dårlig tidspunkt å gjøre det. Ok! Den er grei! Bro, ok. Jeg tenkte, i en ketchupflaske, det er mest av er ketchup. Jonas Gahr Støre, gå og legg deg. Få Mayo inn på Stortinget, for han har basert 200 IQ-takes. Det er jo mest ketchup i ketchup. Han heter jo Mayo også. Mayo, ketchup, det burde jo være hans felt. Tomat, som er det riktige svaret. Stikk av, Sveinung. Han ville bare skrive sitt eget navn. Hvor mye er romertallet i V? Åh, jeg er litt dårlig på romertall, faktisk. I V. Jeg er ganske sikker på at det er fire, men det er mulig. Ja, ikke sant? De er enige. Hvorfor? Ja, i Stortinget ser vi til og med noe som heter romertallsvedtak. Så det bruker vi i daglig. Nei, faktisk. Vi sitter på Stortinget, så er vi faktisk... Sveinung, kom deg igjen! Jeg er ferdig. Du er smart, du er kjekk, du er deilig, du er pen, du heter Sveinung. Og det er kult navn. Du er tøff, men stikk av! I internetsammenheng... Det burde jeg klare. Hva er det engelske ordet cookies på norsk? Og da dør jeg på en måte innvendig. Informasjonskapsler, right? Er vi ikke enige om det? Eller kjeks, selvfølgelig, men jeg hadde skrevet informasjonskapsler. 100%! Der har vi det. Kaker? Nei. Det er i hvert fall det de bruker å be meg om å godta når jeg skal gå inn på ulike nettsider. Ikke sant. Så da tror jeg at det er svaret. Og historien bak navnet informasjonskapsler. Jeg bryr meg ikke, Sveinan. Jeg bryr meg ikke. Du vant! Gratulerer! Veldig bra. Stikk av! Vekk med deg! Gratulerer! Gratulerer, du er ute! Hei, bra! Nå gleder jeg meg bare til programmet Norges styggeste, så at jeg kan tape der også. Ok, vi er ferdige. Takk for at du var med, Sveinung. Godt jobba. Du er smart politiker. Fortsett med det. De andre er dumme. Programmet er... Jeg vil si det var ganske gøy. Jeg liker konseptet. Og jeg føler, ja, med unntak av et par spørsmål der, som jeg dreit meg ut på,
jeg kom meg ganske greit gjennom det. Jeg hadde faktisk stått ved siden av Sveinung der, som den siste trooperen. Kanskje til og med hadde slått Sveinung, får vi aldri vite. Uansett, takk for at du så på videoen. Si fra hvis du vil at jeg skal se mer, eller hvis du har et annet show du vil at jeg skal se på. Kommenter det. Gjerne abonner på kanalen også, ellers så er du dum. Ok, vi snakkes. Takk for maten.